Da har man kommet seg trygt frem til hotellet. Leiebil på plass, og rom på plass. Så her har vi da living area, stue. Terrasse på utsiden. Baderom. Og dusj. Kontor, TV. Og soverom. Igjen også terrasse på utsiden. Terrassen går rundt hele. Det er noe spennende her inne. Der er vi skaper. Stue, soverom. Terrasse. Dette er da Skopje. Det er helt langt borti der greier vi å sove på det. Det greier vi. Snødekte fjell. Da utsikt i alle mulige retninger fra egen privat terrasse. Bare min terrasse. Det er litt fun. Man går rundt på terrassen. Der nede står bilen parkert. Minst av de hvite. Jeg var første person som leide den bilen. Den har bare gått 50 km. Blir sliten å gå på terrassen her. Og stolte makedonske flagget. Vaierveden. -14 grader. Der borte er en borg av et eller annet slag. Tid å komme seg ut og utforske litt. Dette tror jeg blir helt greit. Det er en uke her. Det skal jeg overleve. Ha det!